øynene til gamle skalken. Sprut ut! Hvor kongeskipet? Vi har fått inside information fra en meget skråsikker kilde at kongeskipet har en liten seilbåt på si. Har du en liten kommentar til det, kanskje? Er det adjutant? Eller var det arrogant? Er elefant? Eller var det kangaroo? Ok, i hvert fall spørsmålet er: har prinsessens tragiske forlis noe med denne saken å gjøre? No, overhodet ikke. Er dere fra vettet? Folket har krav på å vite sannheten, og det nå, herr aspirant. Kongeskipets ferie er blitt litt for mye forlangt. Det er det hele. Må dere ha det inn med tre skje? Nei, nå er ikke du særlig lur, ditt gamle skråg. Vi vil vel ikke bli utsatt for en svarte kampanje, vil vi det? Du glemmer hvis hvem vi er. Kjempeglemmer. Du slipper ikke så lett unna, nemlig. Vi er redderne. Alt vi gjør er smart og riktig. Vi er hele landets vakthundar. I våre beste stunder har vi bare den sjette, syvende og åttende stunder. Vi er hendene av det fri ord. Vet dere hva jeg tror? Kongeskipet er i ferd med å miste grepet. Nei, fortell! Adjutanten tror han er i Lofoten og leter etter prinsessebåten. Den gamle monarken er rett og slett i ferd med å bli senil. Gud, for en deilig skandale. Ja, en skikkelig treretters med dessert. Ja, altså nå like før kystdagen. Sørg for å finne hans kongelige senilitet så fort som mulig. Vi skal presse ham som en appelsin. Blodappelsin. Ja, det er vi er pressen. Dette kommer til å bli århundredes skup. Åh, Rocke, du har en gigantisk nese. For nyheter. Ja, du har jo teft som en blodpudding. Blodhund, mener jeg selvfølgelig. Blodhund. Blodhund. Veldig bra. Nå vel, men ingen, og jeg gjentar, ingen må få snusen i at dere vil vite dette av meg. Å nei, selvsagt. Vi beskytter alltid våre kilder. Ja, særlig når kilden eier oss. Jeg føler vi står på kanten av skuper. Jeg ser for meg i forsiden. Dement kongeskip funnet i fjæren. Den er ikke dum, den er ikke dum. Eller kanskje kommer kongen. Så på neste side. Eller så kommer han ikke. Han er jo senil! Senil med smil! Kongeskipet, jeg visste det!
Nå skal jeg lære dere sladre baljene litt folkeskikk. Dere bidrar jo til å blokkere det. Vi er... Hold fred nå! Og prøv ikke å vise deg i nærheten av slottshavna igjen. Hvis dere setter dette i avisen, da skal jeg verden ta meg og smelte dere om til tissepotter! Å nei! Ikke tissepotter!